Det er litt stort å si det, men det gir meg liv. Det gir meg glede I livet, og det gir meg jo styrke. Så jeg vil klare alderdommen bedre, og jeg vil klare livet bedre. Jeg kan ikke ta alle kiloene som guttene tar, men jeg tar det jeg kan. Det er det som fint med CrossFit.